På nye gipsplater er det tilstrekkelig å fjerne støv fra platene. Benytt Jotun gipsplatesparkel fin i kombinasjon med Jotun sparkelremse papir for å forsterke skjøten mellom gipsplatene. Fyll først skjøten med gipsplatesparkel og legg på sparkelremsen. Press så sparkelremsen inn i sparkelmassen. Benytt en sparkelspade, legg så et tynt lag med sparkel på toppen av remsen og la det tørke. Når sparkelen er tørr, pusses det lett over. Pass på at du ikke sliper på sparkelremsen. Fjern så pussestøv. Deretter sparkles det 2 omganger med Jotun sparkelvegg og tak over alle skjøter og skruehull. Benytt en 25 cm bredsparkel slik at du får en jevn og fin overgang. Slip lett mellom hver gang og fjern pussestøv. Det er viktig å følge tørketiden som står på emballasjen mellom hvert lag med sparkel. Deretter pusses det lett over taklistene. Spikerhull og andre ujevnheter sparkles med Jotun sparkel for 3. Påfør Jotun malerfug inntil taklistene og dra den ut med fingeren for å få en jevn overgang.